också. Det är väldigt fint. Det är den bästa kontorplatsen egentligen. Fortell lite om driften av dig, för det blir en del traktortimer i löpande året. Ja, jag driver egentligen med en, jag har en 8 tonner och så traktorn. Och den går egentligen på massetransport in och ut, maskinflytting, snöbrytning, ströing, fräsing. Så det blir en god del timmar bak ratten här. Så växlar mellan att sitta i traktorn och i graven. Ja, och håndman. Vad typiskt uppdrag har du tagit på det? Det är egentligen ganska vitt spektrum egentligen. Det kan vara allt ifrån garagetomt, natursteinsmuring, upparbetelse, hage, kabelgröfter, det är vann och avlopp. Det är egentligen det mesta. Och sen hamnade du in i denna branschen? Det startade väl egentligen helt sedan jag var 3 år. Så eller säkert före den tiden så har maskiner alltid varit huvudintressen. Och då så var jag ansatt en god del år och så fant jag ut att jag hellre ville driva något för mig själv. Och ska man starta för sig själv så måste man ha några maskiner. Vad är det du började med? Jag började med en Klas Arion 660 som jag köpte ny när jag startade. Och så blev det en ny brötekontrakt och så ändte vi upp med den här. Då var det behov för mer hästar? Ja. Behov för mer hästar och generellt mer vikt. Ja, du har en hängeporsläp så det blir en del massetransport och maskinflytting. Det är huvudsakligen det den blir brukt till. Vad är bakgrunden för att det valget fallt på Klas? Det är egentligen ganska tillfälligt. Det var egentligen när jag startade med mig själv så började jag leta efter traktor och fick priser på från olika leverantörer. Och så var jag testade lite och så blev jag kontaktad av Traktor och Maskin. Och de inviterade mig bort för att pröva. Och jag var egentligen där borta och pröva och blev egentligen väldigt gott tagit emot och så blev det valget på en klass. Och det visade sig att jag var rätt för servicen har egentligen varit helt topp. Vad är det du liker med att köra Klas traktor? Det är väldigt god girkasse och väldigt drivsoffjärig. Och så är den generellt väldigt behaglig att köra, stille och rolig och ja, inte för mycket dildal. Det är mycket dildal här då, men det är inte mer än nödvändigt. Ja, vad är det du så efter i ny traktor när du skulle gå från Arion till Axion? Att det blev en klass, det var egentligen en självfölge, men det var egentligen han och driftsikert. Och den 660 som hade den var det aldrig något tull med. Den startade varje gång du vred på nöjlen och det var egentligen det var inte mer stress än det och det var väldigt grejt. Du valde en del tilläggsutstyr när du investerade i denna här. Ja, det ballade lite på sig. Det var så en begynte lite med smått och så tänkte en över hur många timmar en faktiskt sitter här. En sitter ju här mer än en sitter i sin egen soffa eller egen säng så då varför så kan man inte ha det fint och flott då? Och så är det ju viktigt att skilja sig lite ut i mängden. Ja, du valde svart lock. Ja. Det blev det. Angrar lite på det i stövete miljö, men det får bara vara för att vaska lite ofta. Och det ser ut som det är relativt nöje med maskinen. Ja, nu är det ju bara jag och min kone som kör den och då är det väldigt enkelt att hålla det rent. Det är skofritt miljö. Ja, det jag kan inte sitta med sko här, hvis jag sitter 12-13 timmar i sträck, det blir så klamt att Hvordan opplever du at det er å betjene traktoren? Det var til å begynne med så var det litt uvant, for jeg har ikke vært vant til hverken armlene eller girkassa. Og så var det egentlig at den tog seg tid en par ettermiddag, og så bare satt seg ned og trykket egentlig bare på det som kunne trykkes på. Og da har jeg egentlig lært å sette opp kjørespaket som jeg vil, og egentlig det girkassa som jeg vil. Hvordan opplever du kjørekomforten? Den er veldig god. Hytteføring og framaksfjøring, da du merker nesten ikke humpler.
Litt det jo, for det, jo, det vil jo alltid være en traktor. Hvor mye det du lesser på hengeren? Hva det den tyngste lassa du kjører? Det vet jeg ikke helt om jeg vil oppgi, men hengeren godkjent for 14 tonn. Så, men det blir fulle lass I ny og ned. Traktoren merker du ikke. Nei, for du, denne samme hengeren kjørte du også på den forrige traktoren? Ja. Det ble litt for tung investering å dra på med en henger I tillegg, så det får en heller ta med tida. Med fullt lass bak her så skyver du jo bra på, men du bremser mye med girkasse. Ja, den veldig god. Den vil nesten faktisk si den bedre på denne enn på 660. Så planlegger en kjøringen litt, så klarer du egentlig å kjøre den kun på kjørespaken, med mindre det skjer noe uventet. Da. Hvor mange timer har det blitt på traktoren hittil? Nå det blitt ca. 1000 timer, det vel blitt. Og så det blitt 18.000 kilometer. Den går veldig mye på asfaltvei. Ja, den går, med mindre enn på pokverk eller sånt, så det asfaltvei han går på. Hvordan synes du traktoren I veikjøring? Den veldig god. Nå har jeg hatt med meg folk som har prøvd den, som har kjørt lastebil før, og de sier han det ser stort og brutalt ut, for han jo høyere enn de fleste lastebiler. Men når de setter seg inn igjen, så det nesten enklere å kjøre enn å kjøre en bil. Den så smidig og smyger seg rundt der en aldri skulle tro han skulle klare å komme inn. For når du driver på noen tomter og sånn, så kan det fort være litt trangt om plassen. Det kan være veldig trangt. Det noen flere plasser der at den lurer på hvordan kom en inn her sånt da. På vinterstid så går det I brøyting. Hvilken type brøyting det du har med denne? Den går på fylkesveier. Og det jo egentlig, han går med en D70 foran, og så går han med en dun TFP 250 bak. Så det trengs noen fresingen, Jonny? Ja, jeg bruker egentlig fresen hovedsakelig til kryssrydding og rundkjøringer og sånt nå, hvis det får slippe å få sikthindring eller sånt nå. Fornøyd med den fresen? Veldig fornøyd. Semotion-spaken har jo en del programmerbare knapper. Forklar hvordan du har satt den opp. Jeg har satt den opp med at på det ene hjulet her, så kan jeg kjøre fresen og tuten på den. Og så det trepunkten I hevposisjon og flyt på den fremste. Og så er det motoreffekt for å skru den ned. Og så skru den opp ved... Jeg pleier å kjøre den I økomod, men hvis det kommer en bakke, så kan du... Et tastetrykk så kan du få full effekt. Det vel en grunn til å velge økomod I en del tilfeller? Hvordan drivstoffforbruket ellers? Nei, hvis vi kjører nå på full effekt nå med tomme henger, så ligger han på 25 liter I timen, står han. Og nå det jo på sletta. Og så fort du skrur han ned I økomod, så detter han jo med en gang. Og I snitt så bruker han, ja på de 1000 timene, så har han brukt 13 liter I snitt. Og jeg kjører stort sett med tur-retur-lass. Det veldig sjeldent han går tom. Det vel en måte å sikre effektiviteten, at den har lass begge veier? Ja, for trenger den ikke på akkurat det prosjektet den på der og da, så vet du det at kanskje neste prosjekt du skal på, da, så kan du være I forkant og så ta med deg et lass hvis det på veien eller I nærheten, og så tipper det der, så det klart. Du holder på med flere prosjekter samtidig, og hvor lenge det du holder på gjerne på enkeltprosjekter? Det varierer litt, men hovedsakelig alltid fra en uke til to uker blir det fort. Av og til lengre, av og til helt ned I dagsprosjekt. Det tidlig opp om morgenen for å drive med et ark her? Ja, jeg prøver å starte arbeidsdagen mellom 5:30-6. Av og til så det jo senere, men... Det så mange som vil ha bråk I hagen da? Nei, men det jo masse ting som kan gjøres klart. Så, for eksempel hvis du skal ha masse en plass, så kan du kjøre opp noen lass tidlig på morgenen, så det klart til klokka 7, eller du skal flytte en gravmaskin, eller... Så det liksom godt å komme I gang om morgenen. Hvor lenge holder du på utover den? Det,
Det varierer veldig. Det er alltid fra... Ja, jeg holder i hvert fall på til tre, og så er det jo... Veldig ofte så blir klokka 8, 9, 10, 11. Av og til blir den 1 og 12 år, så det blir ganske mange lange dager. Men det styrer du selv? Ja. Det har gått 1000 timer, så er det ikke så mye en ser av det egentlig. Det er vel gode pleien, vel? Ja, den blir pleid veldig godt. Den har ikke vondt, det har den ikke. Vasker den både innvendig og utvendig en gang i uka? Ja, innvendig en gang til dagen, og så er det utvendig prøver 2-3 ganger i uka. Og så er det en kraftig vårvask med flekking av trekkstenger, og egentlig generelt er det begynner å ruste. Så dette er en traktor du skal ha i lang tid, og som skal se like pen ut om mange år? Den skal se ut som når jeg har gått ut fra fabrikken når jeg leverer den inn. Det er i hvert fall målet. Med tanke på daglig vedlikehold, hvordan synes du det er å håndtere det? Det er veldig enkelt. Nå utfører ikke jeg så mye smøring og sånt, og det tar de seg på servicen. Du smører jo det som må smøres, og så er det jo sjekke olje, sjekke vann. Og så vasker du såpass mye at den ser jo alltid om det er lekkasjer. I stigtrinnet her så er det solid verktøykasse. Ja, der kan du oppbevare skiftnøgler, fastnøgler, bolter, egentlig alt. Alt den må ha med seg da, som tilfellet skulle bli nødvendig. Så er det et uttak, luftuttak her også? Ja, det er jo ikke noe jeg har gjort noe med, men det er sånn originalt. Og det er jo fryktelig greit når du skal tørke støv inn i hytta. Her bak på traktoren så har du også montert litt ekstra hjelpemidler. Ja, det er blant annet lys, for ting jeg har irritert meg over flere ganger. Det er når du kobler kraftuttaket når det er kveld og natt og sånt nå, og så er du gjerne stresset for det snør. Og da er det greit å ha et lys, så du ser sporet. Eventuelt når du skal koble hengeren, så er det jo kamera, da, for det er jo en svær traktor, så det er ikke så lett å se kroken. Da må du åpne ruta, og du er mye på det at da blir det skittent inn i hytta igjen, så da blir kameraløsningen. Og kule, det er rett mest. Ja, jeg har kjørt med krok en gang på den 660 jeg hadde. Men etter jeg fikk prøvd kule, så du går aldri tilbake igjen. I tillegg til å ha et skikkelig lydanlegg i traktoren, så har du Webasto også. Ja, det er på en app-styring. Så uansett om hvor du er i landet, så kan du starte rammeapparatet, eller du kan gå inn og sette på kjøling. Det siste nevnte som er fordelaktig nå om dagen. Ja, det er veldig greit nå. Så sitter du i grammaskinen, så slipper du å gå bort og så åpne dører og vinduer, eller starte den, eller du bare trykker på telefonen, og så kan du sitte og grave videre. Du loggfører litt jobbene du driver. Ja, jeg synes det er veldig greit, i hvert fall etter å bli vant til den funksjonen. Da kan du gå inn og lage navnet på hva du driver med, og så får du opp når du begynte, når du slutta. Og så for min del så er ikke redskapets bredde noe, eller hekta noe, det bruker ikke jeg. Og så får jeg ut lite per time, mye den er brukt, og hendelser, og egentlig alt det jeg trenger å vite for. Som gjør hverdagen min lettere når jeg skal fakturere videre til kunden da. Hvordan opplever du terminalen å bruke? Det jeg synes den er veldig lett å finne fram på det jeg trenger. Det er liksom... Du trenger ikke ha masse dataferdigheter for å finne fram her. Det er veldig enkelt. Det er jo liksom, du kan gå inn og så kan du velge tastene, så får du jo opp. Det er bare blaser ned igjennom akkurat som på smartphone-telefonen. I maskiner. Hvordan har det vært å satse? Det har jo vært veldig tøfte tider, og man mister jo av og til nattesøvnen, men man må bare ha is i magen og jobbe på de timene som i døgnet. Det er mulig å prise seg riktig og tjene noen kroner i denne bransjen? Ja, foreløpig er det det, men marginen er jo blitt enda mindre enn det de var for noen år siden. Så man må egentlig ha utstyr som fungerer hver gang, og ha lite driftstopp.
Hva tenker du er suksesskriteriene for å lykkes? Det er vel egentlig å få et godt rykte på seg, og skille seg litt ut i mengden, og ikke bare drive med det mange driver med, men ta litt jobber som mange større entreprenører ikke vil ha. Så du får typisk en del oppdrag via via når du først i et område? Ja, det går veldig mye på Jungeltelegraf, og er det boligfelt, så er det kanskje naboen som har gjort noe, og så er det en venn av de som vi har gjort noe, så er ballen i gang egentlig. Hvilken geografisk område er det du opererer fra? Det er alltid fra, ja, en prøver å holde seg innenfor et område, men det hender det sklir ut, men det er fra Tvedestrand til Grimstad og Kristiansand.